Så dette blir en litt annerledes video enn de jeg vanligvis lager for å forklare matte. Jeg har lyst til å forklare litt over hvorfor er matte så, du kan fylle inn egen ord her, frustrerende kanskje. Fordi matte er jo frustrerende for mange, og kan ta tid å forstå. Og jeg bare vil at dere kan kanskje forstå litt mer over hvorfor det er sånn, at det er litt vanskelig, så at kanskje din forståelse hjelper litt, og til og med at du skjønner at sånn er det for absolutt alle de fleste. Det er ikke vanlig at noen bare forstår matte med en gang, og de finner ikke noe problem med det. Så det er årsakene bak hvorfor jeg lager den. Så håper jeg du finner det litt interessant. Så hvis vi skal snakke om hvorfor matte kan være så frustrerende, så må vi tenke litt over det vi tenker med, og det er jo hjernen vårt. Fordi alt skjer inn her, om du forstår matte eller ikke forstår det, så skjer det her. Til og med hvis du blir forelsket i noen, eller du liker en film, eller du liker en cheeseburger. Det skjer inn her i hjernen. Så vi må se litt på det. Og den gjør mange ting supert, sånn helt suveren. Men andre ting er den ikke så god på. Så vi skal se litt på det. Og så skal vi prøve å tenke over årsakene, over hvorfor hjernen er så god på noen ting, og ikke så god på andre. Så for å snakke litt om det, skal prøve å sammenligne litt hjernen vårt med en PC. Begge to på en måte tenker, men de gjør det på veldig annerledes måter. Og hjernen vårt er god på noen ting, og PC-en er god på noen ting. Men de er ofte forskjellige ting. Så her skal vi sammenligne, så vi skal hva det er for noe her, og er den god eller dårlig for hjernen eller PC-en her og der. Så første, det personlighet. En annen ting du må huske i alt dette her, at det er ingen selvfølge for hva din hjerne kan gjøre. Den er bygd opp på en måte for å gjøre spesifiske ting. Spesifiske oppgaver. Så det er ikke bare gratis at du kan forstå at andre har personlighet, og du har det også. Det er hjernen vårt skikkelig god på, og en PC er skikkelig dårlig på. En PC skjønner ingenting av personlighet. Følelser, det er det samme. Hjernen er veldig god og forstår vårt egen følelser, andres følelser. En PC er basically på null på det. Jeg skriver bit av tjeneste. Det betyr at ofte vi tenker over hva har jeg gjort for andre, og hva har de gjort for meg. Og vi holder en type regnskap oppegående rundt oss selv og de som er rundt oss og alle de ting vi gjør for hverandre. En PC gjør ikke det. Den er ikke interessert i det i det hele tatt. Forstår humør. Det trengs en hjerne. En PC har ikke noe god på å forstå humør. Og alle de ting vi tar som en selvfølge at vi kan gjøre det. Det kommer til oss veldig naturlig, men en PC, så kommer det ikke naturlig for den, og det er absolutt ikke en selvfølge. Men hvis vi tenker matte og regning, vi er ikke så veldig gode på det, men en PC kan gjøre det veldig rask, og kan kalkulere masse på kort tid. Så de ting her, for oss, kommer veldig naturlig. Men ikke matte. Og det er helt motsatt for en PC. De ting her kommer ikke naturlig, og det er vanskelig for oss å bygge det inn i en PC. Men dette
kan vi bygge inn i en PC så at den er suveren på matte og regning. Så hvorfor det? Fordi de ting her er egentlig mye vanskeligere, mye mer komplisert enn en matte og regning. Så la oss se litt på det da. Så om vi skal snakke litt over hva kommer naturlig for hjernen vårt, og hva kommer ikke naturlig for den, må vi egentlig tenke litt over hvordan er hjernen vårt bygget opp. Og den var bygget opp egentlig over lang tid, og langt tilbake i tid. Vi har bodd med PC-er og i moderne tider en veldig kort stund. Så det er en skikkelig liten del av tid for oss at vi har levd i sånne moderne tider hvor vi bruker matte mye. Så men hvis vi skrur klokken tilbake, sånn cirka 20 000 år siden, da kan vi se hvordan vi levde da, og hvordan vi levde da, var egentlig denne levestil at våre hjerner er bygd opp til. Så la oss skru klokken tilbake litt. Så for 7000 år siden så bodde vi alle i sånn cirka denne type livsstil. Ute i skogen, vi måtte jakte etter mat og samle mat for oss selv. Vi hadde veldig lite av materiale ting. Vi hadde noen materiale ting, men ikke mye. Det er folk som bor sånn enda. Og det er litt interessant når vi studerer de folk og språket de bruker. Ofte, ikke alltid, men ofte når det gjelder tall for sånne folk, de har ord for en, for to og for mange. Så etter to blir det bare mange. Og det har litt å si over hvor mye de egentlig trenger å ha veldig presis tall. De trenger det er litt behov for det. Og som jeg sier, sånn bodde vi alle for i hvert fall 20.000 år siden. Og som jeg sier, noen bor sånn enda. Og det er lett å tenke at de tenker ikke sånn presis tall, fordi som jeg sier, hvis de hadde veldig få materiale ting, og når de deler ting, for eksempel i det bildet her, de kanskje deler noen nøtter. Og det er ikke så viktig at de vet presis hvor mange nøtter, at det er sånn 212 nøtter. De kan bare ha så mye, og så kanskje dele de den litt sånn, og så dele dem ut. Men det er ikke så viktig at det er super presis. Så de hadde ikke behov for tall. Og jeg kan vise litt bevis for dette. Det er litt teoretisk, men jeg kan vise litt bevis for dere at kanskje det er sant, så vi skal prøve å kjøre en liten test. Så jeg kommer til å vise noen prikker på skjermen min. Og det du skal gjøre, du skal prøve så fort du kan komme opp med hvor mange prikker det er. Så her kommer den første. Jeg tror den var ikke så vanskelig, at du kan lande ganske fort på fire. Du enten bare ser det, eller du teller fort, og så har du fire, og så har du svar ganske kjapt. Men hvor mange er det nå? Nå er det seks. Kanskje de fikk det fort, men kanskje det tok litt mer tid enn fire. Hvis jeg viser seks på sånn måte, da får du det fort. Hvis du har spilt i Yahtzee før, jeg brukte terninger. Så nå er vi bare opp til seks. Hvor mange er dette? Nå er det at alle de fleste må bare gå inn og telle. Og det er ikke et stort tall. Det er tolv. Og igjen, hvis vi tenker
terninger. Hvis jeg viste dere tall prikker på sånne måte, så kunne du få det, men det er fordi du vet at denne mønstre betyr at det er 6, fordi du har sett det med terninger. Men hvis vi er tilbake til den original, så er det ikke så lett å se at det er 12 prikker. Du må gå inn og telle en for en for en for å finne ut hvor mange det er. Og 12 er ikke en veldig stor tall. Den. Det er 10. Og igjen, du må kanskje streve litt for å finne det. Og igjen, 10 er ikke et stort tall. Har det som terninger? Hva med den? Og egentlig, dette er bare de to bildene jeg viste dere før, satt sammen. Så det er en gruppe som er 12, og en gruppe som er 10. Men du ser det ikke. Så det er 22 prikker. Du ser det hvis jeg gjør sånn. Det ene var 10, og det andre var 12. Men de var helt likt. Jeg bare satt dem sammen. Så igjen, våre hjerne ikke oppdager sånne ting veldig, veldig rask. Men i det neste bildet så skal jeg vise dere skjermen er delt i to. Altså det er to grupper av prikker. Og det eneste du må gjøre, og du må velge ut den som har flest. Og bare gjør det så fort du kan. Du skal egentlig ikke telle. Men bare så fort du kan velge hvilken av dem har flest prikker. Og de fleste, tror jeg, velger denne siden her. Og det var riktig. Det var igjen 12 her og 10 her. Så det er ikke stor forskjell, men det er noen forskjell. Men alle de fleste egentlig ser det. Du har sånn magefølelse at over her er det flere. Men du vet ikke hvor mange flere, eller hvor mange det er presis, men bare det er flere. Så det viser litt av det jeg prøvde å si før, at sånn vi levde før, vi hadde ikke behov for veldig presis tall. Men vi har en følelse for mer eller mindre, og en veldig løs følelse for tall. Og det er på grunn av når våre hjerne utviklet seg, det utviklet seg i en miljø hvor presis tall var ikke nødvendig. Og det er hovedsakelig hvorfor vi sliter ofte med mattekonsepter. At våre hjerne var ikke bygd for det. Vi levde i en mye mer enkelt miljø, hvor vi hadde ikke behov for presis regnskap, vi hadde ikke vitenskap, så vi hadde ikke behov for det. Men vi har vært utrolig heldige at uansett at det kommer ikke naturlig for oss med matte og tall, at vi har greid det over tid å finne ut om det. Men det har tatt lang tid, men over det tid så har vi greid å bygge opp noe helt annet enn dette naturlige tilstand har. Fordi nå går vi i bare et hev av produkter, og vi lever i en veldig komplisert økonomi. Og uten at vi kunne greie å forstå stort tall og bruke tall, kunne vi ikke greier dette her. Og det er ikke bare penger og produkter og økonomien som gjelder med å forstå tall, men når vi utforsker universet og verden rundt oss, så bruker vi matte og tall utrolig mye. Og det er hvis vi skal bruke mikroskop og ned til
de minste deler av liv, eller vi skal ut i verdensrommet og utforske universet. Vi trenger tall, og presis tall, og både små og store, for å greie det. Så litt tilbake til vår opprinnelige spørsmål. Hvorfor er matte så frustrerende? Og det er fordi vi gjør matte med vår hjerne, og den var utviklet i en tid hvor vi hadde ikke behov for matte. At det holdt greit med å forstå konsepten 1, 2 og mange. Og det var bare ikke nødvendig. Så det er derfor det kommer ikke naturlig for oss. Så det som kommer naturlig for oss er mindre tall. 1, 2, kanskje 4. Vi kan se på dette og bare kjenne i magen på en måte hvor mange det er. Men hvis vi kommer opp imot noen flere, så funker det ikke. Hvis hjernen vårt hadde utviklet seg på en annerledes måte, så kunne vi kanskje også bare se på den og si at ah, nei, her er det 22. Men sånn er det ikke for oss. Og igjen, det betyr ikke at vi har en dårlig hjerne. Den er veldig god på noen veldig viktige ting. Men ikke nødvendigvis så veldig god på matte. Men uansett, matte har blitt viktig for oss, og vi må tåle litt av det frustrasjonen vi føler når vi prøver å lære konsepter som ikke kommer helt naturlig for oss. Fordi det er verdt det, på grunn av alle det vi får ut av det, at vi kan utforske verden rundt oss, universet, og vi kan prøve å bygge opp økonomier og samfunner som gir oss så veldig mye. Det er noen ulemper med det også, men det skal jeg ikke dekke i denne videoen. Men jeg tror at vi kan alle være glad for at uansett at matte kommer ikke helt naturlig for oss, at hvis vi er villige til å lære det, at det er mye vi kan gjøre med det. Og det blir en tema for en annen video. Så neste video blir om hva er kult med matte egentlig. Det har jeg ikke laget enda, men jeg skal jobbe med denne saken. Men jeg håper at det har vært litt interessant, og i hvert fall det kan hjelpe litt for dere å forstå at det er naturlig at noen ganger kan matte være veldig frustrerende. Sånn er det for alle de fleste. Men bare fortsette å skjønne at du kan det, så lenge du setter inn det arbeidet du trenger. Og det er egentlig mye kult som kommer ut av det. Takk.